Hvis jeg til å være en fotballspiller, så har jeg nok mye greier på vin. Så det har blitt en lidenskap. Dette er liksom alle godsakene, og så er det litt sånn hverdagsvin. Men her er jeg stolt av mange ting her. Her har vi champagne øverst. 96-årgangen er den beste champagneårgangen. Og så går det nedover med hvitvin og rødvin under her. Det er forskjellige temperaturer. Snart ja, 33 år. Det er like gammel som meg. Og så har vi en av favorittvinen min. Det er den beste årgangen i Toskana, hvor man er en supertoskaner. Og så er det en annen supertoskaner. Det slottet her besøkte jeg i 2006. Frescobaldi-slottet. Yes, men da må jeg få opp tempo jeg på